grunn av Kinas økonomiske storvekst. Andre landene, til og med muslimske landene dessverre, rører ikke et finger for å gjøre noe for uigurene. Det er bare på grunn av penger, kapitalismen, dessverre. De har sine allierte, blant de allierte, de er muslimer de også. Og de folka de eide jorda der, de har vært alltid der. Og jeg vil gi ordet til Uigurs ungdomsjunior Merdan, og han forteller litt om det som skjer i Kina i dag, tror jeg. Vær så god. Assalamu alaikum alle sammen. Jeg heter Merdan, og jeg kommer fra Øst-Turkestan. Jeg er en av de styremedlemmene i Uigursk ungdomsunion i Norge. Alle vet hva er det grunnen vi samler her i dag. Først og fremst, det vil si, takk skal du ha, takk skal dere ha. Som sagt, i dag dere kunne sitte hjemme, slappe av og se på TV, i stedet for å komme her under regn og støtte deres brødre, uigurene og Øst-Turkestan. Som vi alle vet, før i gamle dager det skjedde i Tyskland, men i dag, i 2020, det er fortsatt fremdeles det er konsentrasjonsleirer i okkupert nasjon, Øst-Turkestan. Men dessverre, det kommer veldig lite om barn. Hva som skjer, hva barna opplever i Øst-Turkestan. De barna som begge foreldrene, eller en av de foreldrene blir tatt eller blir fanget i konsentrasjonsleirer i 2018, det var mer enn 750 000 barn som har mistet foreldre, eller de er også blitt samlet i et hemmelige barnehage, såkalt barnehage eller skoler. Egentlig det er også konsentrasjonsleirer for barna. I dag, alle barna fortjener en god barndom. Men i Øst-Turkestan, det er ikke dessverre sånn. Men hvorfor de blir samlet? Hvorfor de blir samlet til et hemmelig skole og barnehage? Det første grunn er assimilisering. De vil la alle uigurene bli kinesere fra barndommen. Det andre er det kommer en ny varer på organmarkedet i verden. Det heter halal-organ. Halal-organ, hva er det betyr? Det er organ som er fra en halal-kropp. Det er det uiguriske organer. Alle vet Kina driver med ulovlig organtransport. Også blant annet, det er også små barn sin halal-organer. Men hvem de selger til? De selger dessverre til våre egne brødre, muslimer. Våre egne brødre må støtte oss. Hvis dere ser på vår logo der, det er 2 vinger. En ving, det står for islam. En ving, det står for turk. Vi er både muslim og turkere. Derfor, våre egne brødre, turkere, må støtte oss. Tror 100%, jeg tror personlig, at turkere er sammen med oss hele tiden, helt frem til vi får vårt selvstendige land, Øst-Turkestan. Takk skal du ha. Dedik Müslüman olalım. Birincisi ya ki ikincisi dikilsek bari insan olalım. Bu soykırıma sessiz kalmayalım. Bravo. Hepimiz rahmet. Jeg skal ikke si veldig mye, for nå er det sagt ganske mye om hva som skjer i Kina. De siste årene har verden fått mer kjennskap til hemmelige omskoleringsleirer i Kina. Ifølge FN holdes 1 million uigurer fanget i omskoleringsleirer, hvor det har blitt rapportert om tortur, mishandling og systematisk hjernevasking. Andre organisasjoner mener antallet uigurer som holdes fanget er mye høyere. Mange uigurer som lever i eksil har ikke fått kontakt med sine familiemedlemmer på lang tid, og lever i uvisshet om hva som har skjedd med deres familie og venner. Dette må det bli slutt på. Vi må tenke oss hvordan det hadde blitt uten vår familie, så dette må det bli en slutt på. Vi krever at Kina stenger disse omskoleringsleirene og setter fri uigurene som holdes der mot sin vilje. Vi krever at kinesiske myndigheter respekterer grunnleggende menneskerettigheter
og slutter å forfølge uigurer på grunn av deres språk og livssyn. Og vi krever at norske myndigheter hever stemmen overfor kinesiske myndigheter for å få slutt på undertrykkelsen av uigurer og for å stenge de omskoleringsleirene. Som leder av Turkiske foreningers hovedorganisasjon i Norge takker jeg alle som i dag har møtt opp for å heve stemmen mot den uretten som preger Øst-Turkestan. Og på vegne av alle norske lover jeg at vi fortsatt skal stå sammen med våre uigurske brødre og søstre mot undertrykkelsespolitikken til kinesiske myndigheter. Tusen takk igjen til alle som har møtt opp i dag. Fascist-Kina! Fascist-Kina! Diktator-Kina! Diktator-Kina!